kommer til dette her nye kameraet, så er det nesten litt sånn æresfrykt. For det er så mye innstillinger og dill og dall på det. Og jeg vet at jeg er på tynn is nå. Det tar en stund å sitte seg i det, eller sitte seg inn i det. Som sagt, jeg skal være naturlig. Jeg kommer ikke til å ta dette vekk. Sånn at dere kanskje blir litt bedre kjent med meg som person. Uff, jeg må kutte ut de der baconpøsene. Jeg kan ikke bli anpøst opp den bakken her. Det er noen hakkene gale. Det var en som la ut bilder i Øygarden i bilder. Med en sånn lysgate oppe med fjellfestning. Den skal jeg opp og ta bilder ut av nå. Så den skal jeg ikke ta kreds for. Det var hun som la ut det bildet på Øygarden i bilder. Så takk for at du la det ut. Så skal jeg opp og prøve å ta noen bilder ut av det. Jeg har vært her oppe på fjellfestning før, så hvis dere vil se den videoen, så trykker dere på linken der eller der. Jeg husker aldri hva side det er. Da kan dere se litt hvordan fjellfestning var. Litt historie tar jeg med der. Liker å være litt informativ. Hvis det kan hjelpe andre, så synes jeg det er topp, altså. Som sagt, så er dette første dagen jeg er ute med kamera. Kjempeæresfrykt. Selvfølgelig, du har de tre innstillingene du vet du kan bruke. De er jo på alle kameraer. Så i utgangspunktet så er det de jeg forholder meg til i dag. Og så litt dypere inn i materien på dette Sony-kameraet etter hvert så jeg lærer meg litt hvordan det oppfører seg i forskjellige setninger. Mørkt, lyst, skog, fjell, vei, motlys, alt dette her. Dette kameraet her skal være et ufattelig sterkt kveldskamera. Det skal tåle mye mørke og få masse bra kvalitet i bildet, selv om det er lommer og mørkt. Så det skal jo bli litt interessant. Det er litt derfor jeg er her i dag. Og som sagt, det er denne lysgaten med de LED-lysene oppi trærne som du kan gå under. Det bildet kommer litt senere. Så nå skal jeg ta bildet av denne her. Disse tingene med dette kameraet her, det er at det ikke er flipp ut skjerm, det er flipp opp. Det er opp og ut og ned. Så du har de funksjonene. Nå kommer jeg heldigvis fra et Canon-kamera, det er M100, der kameraskjermen bare kan tiltes rett opp, men også over, så du kan se deg selv når du filmer. Det er utfordringen med dette kameraet her, at ikke du kan se deg selv hvis du skal vlogge, eller lage en video i det store hele der du er objektet. Sånn kan det gikk. Plutselig var det mørkt. Jeg traff på en kar som dere sikkert så. Vi sto og pratet litt. Det ble nok sikkert en halvtimes tid der, tenker jeg. Sikkert kjempeinteressant å se meg i profil. Da finner jeg, tenker jeg, noe å ta bilde ut av. Jeg lurer på om jeg skal gå opp på det fortet. Her er altså fjellfestning. Igjen, jeg har en video allerede om det. Men her sto hovedkanonen under 2. verdenskrig, som tyskerne satt opp. Og russerne måtte bøte noe sinnssykt for. Så se videoen i linken over tårnet der nå til høyre. Bekene er mørkt. Måtte ta blitzen på. 1% igjen på mobilen, heldigvis har jeg en powerbank. Det er enda et lite tips. Igjen, jeg er amatør, men jeg kaller det pro-tips, for jeg har lært ut av profesjonelle. Har med deg en powerbank. En god en. Dette kameraet her, det går på USB-lading, eller lading rett i kameraet. Har du en powerbank med deg, ikke har ekstra batteri, så er du på en måte litt redd da. Men igjen, du så filmingen her, noe bekmørkte. Nå skal jeg ta noen bilder håndholdt mot tårnet her, og så ser vi hvordan det blir. Og så skal jeg sitte på stativ og ta noen bilder i horisonten og se hvordan det blir. Jeg er allerede veldig positivt overrasket over dette kameraet som et kveldskamera eller et mørkkamera. Det er faktisk helt sinnssykt. Nå ser dere meg sikkert ikke, for jeg er nødt til å avlyse, ellers er jo hele vitsen med å teste dette her i mørke vekk. Få se hvor det pokker ting.
Den var håndholdt. Da skal vi ta et... Da skal jeg ta et stativbilde utover horisonten, og så ser vi hvordan det blir. Det prøvde jeg med håndholdt IBIS i sted. Det ble veldig blørete lys i horisonten her, så jeg tenker at når du er på stor avstand, så er du nødt til å kjøre stativet, for ellers blir den minste bevegelse i hånden din veldig synlig, tenker jeg. Jo lengre vekk du er, jo mindre bevegelse er det for. Altså en millimeter her er gjerne 5 meter på 1 kilometer. Du skjønte hva jeg mente her. Og donuts for å få blodsukker. Jeg tror jeg må endre litt på den. Jeg kan bedre enn det. Jeg har drevet med trening og kosthold i mange år. Men det er bra jeg går da. Da brenner jeg litt kalorier vekk igjen. Yeah. Vinteren kommer, og nesen begynner å renne. Altså, jeg har sagt med disse videoene på vloggen nå. Være litt meg selv. Ikke kjøre alt så veldig stilrent. Kutt, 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 luke unna. Når du sier feil, eller ikke vet hva du skal si. Eller føler du ikke du ser riktig ut i profilen. Men, neste klipp. Bilder. En annen ting når du tar bilde om kvelden, veldig viktig med stativ for å få stabilt bilde. Ikke kjøp et hobbyjaktstativ på, jeg skal ikke si noen navn på noen butikker, men invester i et godt stativ. Dere får så mye igjen for det når dere skal ta kveldsbilder eller astro-stjernebilder. Nå begynner det å regne, så nå tror jeg tar og avslutter. Kameraet er på en måte, hva det heter nå igjen? Det er laget for litt pjuskevær, men ikke noe sånn heavy regn. Så jeg avslutter, jeg går ned og tar de siste bildene i julegaten, som jeg kaller det. Det er jo litt jakten på julestemningen denne turen her også. Så nå skal jeg ta det siste bildet. Last year I thought about how things can come. Endelig kom jeg ned til bilen. Det ble et litt stopp på veien. Det var noe light trailing jeg skulle komme på. Bildene de popper opp nå. Da prates vi. Takk for at dere så videoen.
Håper dere likte det, så prates vi neste video. Så hvis det er noen som har lyst til å ha noen portrettbilder eller være modell, så er jeg med på det. Selvfølgelig, det koster jo selvfølgelig litt grann. Det tar jo litt tid dette, både i bildetakingen og i postredigeringen for å få bildene etter min kreative sans eller smak. Gjerdig, gjerdig. Nå begynner jeg.